folkens. Hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Velkommen til en helt ny vlogg. I dag er vi på vlogg 194, og vi er i en skiheis. Åh, ikke stoppa. Nei, nå stopper den, da. Niklas er veldig redd for høyder. Der, hvor høyt er den ned? 20 meter? Ja. Du vet at hvis vi lander, har du sett Final Destination 5? Ja. Du vet når de faller ned fra broen, når de blir spiddet på sånn der påle. Jeg har ikke lyst til å dø på den måten. Det kommer til å skje her. Fader, ass, alt jeg har oppnådd i livet, og så skal jeg liksom dø i en jævla skiheis. Enda verre er at hvis jeg faller ned der, så ruller vi ned hele den dritten. Først så lander vi på vondt, og så blir vi knust mens vi ruller nedover, og så dør vi på sykehuset om 2 timer. Fordi det må ta 2 timer å komme seg fra sykehuset. Her er litt bedre, det er ikke så høyt her egentlig. Det blir verre oppi der da. Det når vi bikker kanten her, så bare blir det veldig mye høyere. Jeg er vant til å ta skjeister, jeg fester mye på ski. Så det er ikke noe stress. Synes det er gøy, ja. Skal du si hva vi skal gjøre i dag, kanskje? Ja, så skal vi... skal vi gjøre noe som heter mountain... Kjøre noe som heter mountainbike, som er sånn der trehjulssykkel. Jeg er trehjulssykkel, da. For litt eldre mennesker som ønsker å ha det gøy. Så skal vi kjøre kjapt ned i bakken og filme, og det er veldig kult av det, da. Men det er ganske fin utsikt her, så kanskje vi skal ta oss og vise litt av hvordan det ser ut her. No other way, other way, tell me straight up. Det var dritgøy. Dette gjorde da for å feire at jeg har fått 10.000 abonnenter, og det var helt klart verdt det. Det var kjempegøy. Og ja. Jeg vil også takke Hemsedal Sykletleie, som ga oss med muligheten og lovte syklen til oss. Og thank you very much for that. Check them out. Yes. Link below. Uansett. Nå skal vi opp til et hotell for resten av vloggen. Vi kommer til oss opp på hotellet. Vi sitter på Skarsnuten Hotel. Vi har kjøpt oss en Red Bull, kakao og kaffe. Og nå sitter vi her i Astrobloggen. Det er ikke lenge igjen, så vi har satt laptopen vår ned i resepsjonen, for der var det best nett. Men vi kan ikke ta oss og gå ned i hytta igjen. Så nå, folkens, har vi trekt vinnerne av gårdagens... Ja, eller... Ja, det er en giveaway! Og vi har trekt 10 vinnere som har vunnet sine Firewall-spinnere. Og så i dag, så når dere ser på det her, så skal vi også trekke 5 vinnere på Snapchat. Så husk å legge meg til på Snapchat. Og så skal vi også trekke 5 vinnere på Instagram. Igjen på et Instagram-bilde, så husk å følge meg på Instagram der. Nice! La oss trekke vinnerne. Sånn, her er vinnerne. Isabella Fiska, Martine Pyntum T, Pyntum E, ja. Marte Dypedal, Espen Nordby, Kine Stokkeland, Kristian HR, Erlend Ones, Hanne Lundemo, Andrine Turoy, Gina Nikita og Frida Official. På dere 10, gratulerer så masse med hver deres Firewall Spinner. Vi skal ta oss og sende dem hjem til dere. Jo mindre er det noen av dere bor ved Hønefoss eller et eller annet sånt, eller i Oslo Sandvika. Kult, gleder dere. Og hvis du ikke har svart på Pinstrøm, gjør det nå. Åh, hvem er det som har mekka middag til oss da? Nikolas! Ok, forklar hva du har laget for oss nå. I dag så skal vi få servert laksefilet av typen First Price, som er bakt i ovnen med litt sitronpepper på. Ikke noe olje, ikke noe smør, bare helt naturlig. I tillegg så har vi altså bakte poteter, vi har bakt brokkoli, vi har bakt asparges, vi har bakt løk og vi har bakt gulrøtter. Men jeg har tatt på en liten sånn finish her. Bremykt. For du trenger bare det.
Tillegg så har vi ris, det er egentlig primært til Henning, for han liker jo egentlig ikke noe av det, og egentlig ikke det heller. Jo. Så i håp om at Henning skal få seg noe mat i dag, så er risen til han, og så har vi et godteri som han kan få hvis han ikke spiser noe av maten helt opp. Kresende pikk. Ok, it's Casey time! Hvem er det som ser på? Casey Neistat! Wow! Yay! Ja, folkens. Vi trengte med bloggcontent, så nå sitter vi her og skal ha en Q&A. Kokona. Kokoa. Vi skal ha en Q&A om meg og Martin, om forholdet vårt, og om, ja, kanskje et par raske om roadtrippen. Det var noen som spurte i kommentarene om vi var brødre. Vi er ikke brødre, nei. Det er vi. Bror min undre... Vi må ta DNA-test først. Hvordan påvirker Trine vennskapet til deg og Ole, siden hun er sammen med dere begge? Vi var sammen med begge oss? Ja, ja, hun var sammen lenge da. Etter vi var på date, så ble vi en greie. Skjønner. Ja. Da har jeg ikke påvirket vennskapet vårt noe særlig, for at vi visste ikke at... Eller han visste ikke at jeg var sammen med Trine. Så... Nei. Ingen spørsmål. Neste spørsmål. Hvor er det feteste stedet dere har vært? Ja, det er nok Trolltorn, ja. Ja. Det var ganske fint. Og så har jeg spørt en hytte sammen før roadtrippen. Det var ganske fint. Og så er vi på skogstur. Ja. Det er mye vi har opplevd da. På kort tid, egentlig. Hvor lenge har dere kjent hverandre? Vi har kjent hverandre siden 17. august. Så cirka 11 måneder. Nei, jo. 17. Ja. 18. Ja. Vi ble ikke helt kjent første dagen. Første gang var sånn drittsekk og sånt, og så bare... Neste! Hva fikk dere til å komme på en idé at dere skal ha en roadtrip? Det er egentlig ikke vi to som kom på ideen. Det får du svaret på. Ja, altså jeg sa til Niklas at jeg hadde lyst til å gjøre noe fett i sommerferien. Og da først tenkte jeg bare, ja, da sikler den hele Norge på langs, og så kom jeg på den. Jeg sa 3-4 uker, og jeg gikk i form, så da bare, no. Så da bestemte vi oss for å ta en roadtrip fra Oslo til Nordkapp og sånn ned igjen. Og så brått fant vi da ut noen ukes tid etterpå at nei, det går ikke, det tar for lang tid. Så da bestemte vi oss for å ta Oslo-Trondheim og sånn ned igjen. Og da fikk vi med oss Ole Martin, som egentlig var Sindre, men så kunne vi ikke Sindre. Det var ikke det. Jeg hadde lyst til å være med, så det virket gøy. Ja, ja, ja. Har dere blitt bedre venner etter roadtrippen? Kranglet dere mye underveis? Vi har ikke blitt noen bedre venner, men jeg tror vi har blitt... Jo, ok, vi får vel et sterkere vennskap da, for vi begynner å skjønne hverandre litt mer. Ja, og... Men vi har vi har ikke kranglet, vi har blitt bare litt så sur på hverandre i hvert fall. Ja, vi har diskutert en del. I dag så fikk vi løst opp litt da, men det er litt uenigheter, men sånn er det et vennskap, og, men det... Ja, vi har kommet mye nærmere hverandre da. Ja, vi har blitt godt kjent gjennom denne turen da. Litt for godt. Ok. Tror vi skal gå videre, ja. Hva er mest irriterende med hverandre? Mest irriterende med deg? Ja. Ja, det som er mest irriterende med deg er at du er så sta noen ganger. Og mest irriterende med deg er at... At du kanskje gjør ting litt halvveis da, og tar hele den kjappe veien. Mens jeg liker å fullføre og liksom... legge all sjela mi i noe. Ja, ok. Greit. Si at jeg lager deg dårlig. Ja. Neste! Ok, så da går vi et ganske interessant spørsmål. Er det noe mellom Trine og Martin på ekte? På ekte, ja, men vi har ikke noe i falsk heller da. Men nei, jeg og Trine er bare gode venner. Hæ? Er det ikke noe hashtag Ole Trine lenger? Ja, det er jo bare at vi matcher i klesfarge. Jo, vi har shorts da. Ja. Du har min shorts. Er det Ole Henning? Ole Henning. Nei, men jeg og Trine er gode venner, ja. Ja, det er det. Hvor gode venner er dere? Vi er ganske gode venner. Vi kan vel kalle oss beste venner. Ja. Ja. Vi har skjønt hverandre i snart et år. Så altså, vi er ikke sånn lifetime best friends. Men jeg vil si at vi har blitt beste venner og har blitt godt kjent på så kort tid da. Det er jo det som skjer da når du kommer litt lenger ut i skolegangen. Ja, ja. Si, da, og livet. Ja. Vi er ikke helt sammen kjørt. Men altså, for eksempel på barneskolen da, så er det kanskje ikke... De folka du absolutt blir bestevenner med, men på ungdomsskolen heller. Men når du kommer på videregående, så velger du liksom en yrkesvei og liksom hva du vil da. Og da på en måte møter du liksom mer likesinne da. Ja. Så de du venner blir med på videregående, det er litt mer sånn venner som er litt mer riktig da, for å si det på gangen. Ja, føles interesse og sånn. Ja. Ja. Ok, så det er et spørsmål angående roadtrippen. Han spør. Sover dere i bilen eller på hotell hver natt? Og hvem betaler om dere sover på hotell hver natt?
Ja, i løpet av roadtrippen så har vi egentlig aldri sovet i bilen. Eller vi har sovet i bilen, ikke sånn om natta. Nei. Vi har egentlig fått gratis opp på alle stedene utenom i Stavanger. Da så vi på sånn Airbnb-hus. Men i Arendal og Kristiansand så fikk vi låne et hus. I Stavanger så betalte vi. I Bergen så fikk vi gratis opphold på hotell. I Trondheim så bodde Niklas der. Og her så har jeg hytte da. Så vi har ikke betalt noe særlig for å sove da. Vi har jo vært heldige fordi vi har hatt kontakter. Ja, Niklas har hatt kontakter. Niklas har takket av Niklas har vi fått til denne tur. Ja, altså her da, det er meg. Ja. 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 Jeg tror vi skal ta kutten der, ja. Vi kan ta en Q&A sammen en annen gang. Ja, vi kommer litt dypere inn i forholdet vårt. Ok, folkens, takk for at dere så på dagens vlog. Håper dere likte den. For Martin har vært veldig flink og redigert det litt igjen, så sier vi takk til han for det. Takk. Takk, vær så god. Ok, kjære arbeid, folkens. Vi ses igjen i morgen klokken 14.00. High five! Du må ta high five for meg. High five!